Ja, velkommen alle sammen til dette første av en rekke HMS-relaterte webinarer som LO og AUF Norge inviterer til. Mitt navn er Torgrim Kokkås, og jeg arbeider som fagområdeansvarlig for HMS i AUF Norge. Hver måned så skal vi sette et spennende og tidsaktuelt tema på dagsorden. Og webinarene er åpne for enhver, selv om den primære målgruppen er verneombud, ledere og tillitsvalgte, samt HMS-rådgivere og bedriftshelsepersonell. Dagens webinar inviterer til en presentasjon av Arbeidsmiljøportalen, et nyttig verktøy i det systematiske arbeidet for et godt og inkluderende arbeidsmiljø, med solid forankring i IA-avtalen. Arbeidsmiljøportalen presenteres av Øyvind Rist Forsmo, som er seniorrådgiver i Arbeidstilsynet og tilhører avdelingen for kommunikasjon og brukerdialog. Han er Arbeidstilsynets representant i redaksjonsrådet, som har ansvaret for driften og utviklingen av Arbeidsmiljøportalen. Da ønsker jeg dere nok en gang velkommen til et interessant og nyttig webinar, og setter rett og slett over til dagens tema. Hei, og takk for invitasjonen. Øyvind Forsmo er navnet mitt, og jeg kommer fra Arbeidstilsynet. Og jeg skal presentere Arbeidsmiljøportalen for dere i dag, bakgrunnen, innholdet og litt om veien videre. Og så ikke minst, hvorfor er det relevant for dere å vite noe om? Så er det sånn at Arbeidsmiljøportalen den inneholder mye. Så målsetningen i dag det er å gi dere en oversikt over det viktigste innholdet. Vi skal da starte med IA-avtalen og hovedmålsetningen, som er da å legge til rette for at så mange som mulig kan arbeide så mye som mulig, så lenge som mulig. I den eksisterende IA-avtalen er viktigheten av arbeidsmiljø trukket fram i stor grad. Innsatsen rettes mot hele det norske arbeidslivet, der arbeidsplassen er hovedarenaen for IA-arbeidet. Et godt partssamarbeid er en forutsetning for å lykkes med IA-arbeidet. Både ledelse, tillitsvalgte, verneombud og øvrige ansatte har viktige roller i dette arbeidet. Forebyggende arbeidsmiljø er viktig for å nå målsetningen om lavere sykefravær og redusere frafallet fra arbeidslivet. Vi skal nå starte med å se et par av virkemidlene i IA-avtalen for å nå målet. For det er sånn at IA-avtalen den inneholder flere virkemidler. Vi kommer ikke til å gå inn på alle disse. Vi skal konsentrere oss om den siste som kommer opp her nå. For arbeidsmiljøsatsninga, det er et virkemiddel som skal være en offensiv innsats inn mot virksomhetene. Den skal bidra til kunnskap, kompetanse og verktøy for å bedre det forebyggende arbeidsmiljøet ute i virksomhetene. Og Arbeidsmiljøportalen er en del av arbeidsmiljøsatsninga som vi ser beskreven her. Altså en nettbasert løsning, portal, som skal bidra til å formidle kunnskap og kompetanse om effektivt forebyggende arbeidsmiljøarbeid, direkte til virksomhetene. Dette felles budskapet i arbeidsmiljøsatsningen er at arbeidsmiljø det handler om selve arbeidet. Og det har en forståelse for at arbeidsmiljøet påvirkes av hvordan vi planlegger og gjennomfører arbeidet, og at arbeidsmiljøet har stor betydning for både helse og engasjement. Gjør oss bedre i stand til å jobbe med de faktorene i arbeidsmiljøet som har størst betydning. Og når man har fokus på å redusere det arbeidsrelaterte sykefraværet, så handler ikke det om velferdsgoder og trivselstiltak, men det handler om forhold som har med selve arbeidet å gjøre. Arbeidsmiljøportalen den ble lansert 7. desember 2020 i fjor. Og portalen den er laget for virksomheter. Den skal gi bransjerettet kunnskap og verktøy, den skal legge til rette for partssamarbeidet, og den skal være enkelt tilgjengelig. Så det krever ingen innlogging, og det er selvfølgelig gratis å bruke. Den er utviklet av etatene som vi ser her. Arbeidstilsynet, Petroleumstilsynet, Statens Arbeidsmiljøinstitutt, som forkortes STAMI,
og NAV. Så har det vært gjort i samarbeid med partene. Og portalen den peker retning til hva man skal se etter. Den skal støtte kartleggingsarbeidet for å rette innsatsen mot de faktorene som har størst betydning for sykefravær og frafall. Så her har vi et bilde av forsiden til Arbeidsmiljøportalen. Det er enkel tilgang til bransjene for å finne bransjespesifikk kunnskap og verktøy. Foreløpig så er det lansert de 8 bransjene som vi ser her, men flere bransjer er på trappene, og de skal vi komme tilbake til litt senere. Vi skal nå se på et eksempel på en bransje, og da har jeg valgt å se på sykehusbransjen for å vise dere innholdet i en bransje, sånn at dere får innblikk i hvordan Arbeidsmiljøportalen presenterer bransjeinnholdet. Så er det sånn at hver bransje ser i utgangspunktet relativt lik ut på bransjesiden her. Vi ser jo et lite utdrag av innholdet her. For å vise hva som påvirker arbeidsmiljøet i størst grad i hver bransje, så har STAMI utviklet en lett tilgjengelig fakta om bransjen. Der er det oppsummert og presentert de viktigste funnene fra forskning på arbeidsmiljøet i den enkelte bransje. Vi får altså presentert kunnskap om hva som kjennetegner arbeidsmiljøutfordringen i bransjen. Vi skal da se på de 5 viktigste faktorene innen sykehus. For sykehus så er det viktige utfordringer i arbeidsmiljøet. Det er høye emosjonelle krav som innebærer nær kontakt med pasienter og pårørende, sterke følelser som sorg, sinne, fortvilelse og oppgitthet for pasienter, og ikke minst pårørende. Og det å stå i den situasjonen der man av og til må skjule egne følelser når man forholder seg til de sterke følelsene fra pasienter og pårørende. Så er det en situasjon der det kan være høye jobbkrav og lav jobbkontroll, som betyr at man har en stor arbeidsmengde, det er et høyt jobbtempo, og samtidig kan man ha en begrenset eller liten mulighet til å styre arbeidshverdagen. Så det er løft i ubekvemme stillinger. Det er gjerne tilknyttet pasientløft, forflytninger. Det kan være tunge løft, det kan være vridninger og ubekvemme stillinger. Vold og trusler, så er det både vold og eller trusler om vold. Og det kan være igjen både fra pasienter, men også fra pårørende. Så er det uønsket seksuell oppmerksomhet, som er en negativ, uoppfordret og ensidig seksuell oppmerksomhet. Og det kan være kommentarer om kropp og utseende. Så finnes det selvfølgelig mye mer forskning på arbeidsmiljøfeltet innenfor denne bransjen og andre bransjer. Men hensikten er at denne forskningen skal være enkelt tilgjengelig for virksomhetene og kunne ta i bruk. Så når vi da går tilbake til forsiden på sykehusbransjen, så har vi da fått et utgangspunkt gjennom fakta om bransjen, for hva slags arbeidsmiljøutfordringer som kan være aktuelle og rette innsatsen inn mot når vi jobber med arbeidsmiljøet. Og så skal vi gå videre og se på de verktøyene som finnes i Arbeidsmiljøportalen, som kan benyttes til å utvikle arbeidsmiljøet sammen. For alle bransjer så er det utviklet 2 verktøy. De 2 verktøyene er En bra dag på jobb, som er utviklet av STAMI, og Arbeidsmiljøhjelpen, som er utviklet av Arbeidstilsynet. De 2 verktøyene er likeverdige, og de tar begge utgangspunkt i de viktigste utfordringene i arbeidsmiljøet for den enkelte bransje. Metodikken er litt ulik, og det vil være den enkelte virksomhet som bestemmer seg for hva slags verktøy man ønsker å benytte seg av. Men begge verktøyene baserer seg på at leder, tillitsvalgte, verneombud og eventuelt øvrige ansatte jobber sammen. Allikevel så er det nok lurt at når man skal gå gjennom verktøyet, at man velger en prosessleder som guider alle gjennom den prosessen. Verktøyene er så enkle at det skal være mulig å gjøre for den enkelte virksomhet selv, men allikevel så er det jo noen som velger å bruke bedriftshelsetjeneste eller andre ressurspersoner. Nå skal dette være en kort gjennomgang, og det anbefales sterkt at dere gjør dere kjent med metodikken i større grad før dere velger verktøy, men vi skal likevel gå kort gjennom hva som er hoveddelen av arbeidsmiljøhjelpen og en god dag på jobb. En bra dag på jobb, den ligger også eksternt tilgjengelig,
og har en egen grafisk profil. Vi ser her forsida på sykehusbransjen. Metodikken er utviklet i samarbeid med bransjen, og filmene som brukes er tatt opp i sykehusmiljøet. Første steg i En bra dag på jobb er at alle ansatte på egen hånd ser korte videoklipp på rundt 3 minutter som belyser en og en arbeidsmiljøutfordring. Det er altså de samme 5 arbeidsmiljøutfordringene som tematiseres, og som vi så på under fakta om bransjen. Her er det høye jobbkrav og liten mulighet til å påvirke arbeidet, og vold og trusler som vi ser eksempler på. Når alle da har sett disse filmene, er virksomheten klar til første møte. Det første møtet, statusmøtet, brukes til å snakke om hva slags utfordringer som finnes på arbeidsplassen. Her er hjelpespørsmål tilgjengelig som bidrar til at diskusjonene drives framover. Så poengteres det at det i dette møtet er utfordringen som tas opp, mens det ventes med løsningene til møte 2. I møte 2, tiltaksmøtet, skal de ansatte gå inn på løsningen for utfordringen som ble identifisert i det første møtet. Her benyttes hjelpespørsmål og en metodikk der de ansatte dokumenterer utfordringer og løsninger. Etter det skal alle samles rundt 3 bevaringspunkter og 3 forbedringspunkter for hver arbeidsmiljøfaktor. Så ut ifra det andre møtet så lages det en handlingsplan som gjøres tilgjengelig for alle ansatte. Resultatene fra arbeidsmiljøprosessen bør også tas med videre i de formelle organene for arbeidsmiljø og HMS-arbeidet. Så skal vi se nærmere på det andre verktøyet som heter Arbeidsmiljøhjelpen, som er utviklet av Arbeidstilsynet. Arbeidsmiljøhjelpen det er altså en integrert del av arbeidsmiljøportalen, og har, som vi ser, samme grafiske uttrykk som hele arbeidsmiljøportalen. Vi ser her en introduksjon til Arbeidsmiljøhjelpen, der det ligger en slik bruker dere verktøyet, som hjelper dere å ledes gjennom prosessen for å få et best mulig resultat. Så er det første steg her, som vi ser på hva som er bra i arbeidsmiljøet på den enkelte arbeidsplass. Hva ønsker man å bevare? Hva ønsker man å styrke? Og for at alle arbeidsmiljøer har mye bra med seg, og det er viktig å ha dette med seg i arbeidsmiljøarbeidet videre, sånn at man ikke bare fokuserer på utfordringen i det. I steg 2 så er det 6 tematikker som virksomheten kan se på, og dette er de samme tematikkene for alle bransjer. Det er arbeidstid, det er å jobbe med mennesker, det er manuelt arbeid, det er omstilling, det er organisering av arbeidet og tids- og arbeidspress. Her benyttes typiske arbeidsproblemstillinger innen den enkelte tematikken, og virksomheten får forslag til tiltak som kan være aktuelle. Virksomheten kan velge en tematikk om gangen, eller flere, alt etter hva som er tilgjengelig av tid. Det er da lurt å prioritere det eller de tematikkene som oppleves som mest viktig å prioritere. Vi skal nå se på et eksempel på tematikken «Jobbe med mennesker». Hvert tema begynner med en diskusjon rundt typiske problemstillinger som virksomheten kan ha. For eksempel: vi forholder oss ofte til pasienter i sårbare livssituasjoner med mye lidelse og vonde følelser. Eller vi gir mye av oss selv i arbeidet og investerer mye følelser i å være en god omsorgsperson for pasientene våre. Tilbakemeldingen på disse punktene er at de oppleves svært gjenkjennbar med de utfordringene som er i arbeidshverdagen. Utifra disse diskusjonene så går prosessen videre til hva man skal gjøre med de gitte utfordringene som man identifiserer på sin arbeidsplass. For i utviklingen av arbeidsmiljøhjelpen så har vi valgt å gi forslag til tiltak som kan være relevant å ta tak i. Det er også mulig å finne egne tiltak, men vi ser at mange gir positive tilbakemeldinger på at det finnes konkrete forslag til tiltak. Som for eksempel her, at fordel krevende pasienter og arbeidsoppgaver som involverer mye følelser på flere ansatte. I steg 3
så konkretiseres handlingsplanen. Dette steget handler om å tydeliggjøre hvordan tiltakene skal settes ut i livet. Hvordan skal det gjøres, og hvem er ansvarlig. Og så må også resultatet av denne handlingsplanen være at tiltakene settes inn i det systematiske arbeidsmiljøet og HMS-arbeidet. Men vi skal gå videre, og så skal vi se på noen av de ressursene som finnes i arbeidsmiljøportalen i tillegg. I arbeidsmiljøportalen så er det en tilgang til NAVs Min side arbeidsgiver. Der kan en enkelte virksomhet finne relevant statistikk for sin egen virksomhet. Man kan også sammenligne seg med sykefravær i tilsvarende bransje. Og så er det utviklet en kunnskapsmodul som ligger i arbeidsmiljøportalen. Den er laget for at partene i arbeidslivet skal kunne ta den her i bruk, og den skal gi kunnskap om hvorfor det er viktig å arbeide med forebyggende arbeidsmiljø, og hvordan dette kan gjøres. I tillegg, dette var ikke så lett å se, men i tillegg så er det informasjon om de ulike rollene i partssamarbeidet. Der finnes det tips til hvordan de forskjellige rollene kan bidra til et godt partssamarbeid, både som leder, tillitsvalgt, verneombud og ansatt. Som tidligere nevnt, så er det 8 bransjer som er lansert i arbeidsmiljøportalen til nå. Det er bygg, det er anlegg, det er barnehage, sykehus, sykehjem, rutebil og persontrafikk, næringsmiddelindustri og petroleumsvirksomhet. Så er det sånn at i nær fremtid så vil det lanseres flere bransjer. Vi har frisør, varehandel, bilbransjen, undervisning i barne- og ungdomsskole, undervisning på videregående skole, kontorarbeid og industri. Minst 4 av disse lanseres nå før nyttår. Så med det så vil jeg egentlig oppfordre alle til å gå inn på arbeidsmiljøportalen.no og selv se på hvordan dere kan benytte den. Vi legger også ut en digital flyer som gir kortfattet informasjon om arbeidsmiljøportalen, som fritt kan benyttes og som er en liten reminder på arbeidsmiljøportalen. Og med det så vil jeg egentlig ønske dere lykke til med arbeidsmiljøarbeidet, og takk for meg, og lykke til videre.